Det irriterer veldig med konspirasjonsfolk. Det veldig mye spørsmål. Jeg stiller bare spørsmål. Ja, det greit det. Men du har jo fått svar på disse spørsmålene. Det det som så rart. Jeg stiller bare spørsmål. Ja, du har fått ganske klare svar. Du tror jo bare ikke på svarene. Drit nå I spørsmålene hvis ikke du bryr deg om svaret. Det som om hvis du spør en om hva han heter. Hva heter du? Paul. Du, hva heter du egentlig? Jeg stiller et spørsmål. Jeg stilte et spørsmål. Hvorfor svarer du ikke på spørsmålet? Jeg heter Paul. Ja, men si nå hva du egentlig heter da. Der har du mange som ute der og ikke tror på noen. Stille bare spørsmålet. Du har fått alle svarene. Alt ligger der ute. Du kan lete det opp. Eller du kan stole på folk som har erfaring, jobber med dette. Enten så, hva tror de klimaforskere gjør på? Den for å reise ut på Grønland og borre isen og ta de opp og analysere de og se etter bobler. Finne de og ta ut en mygg. Jeg vet ikke hva de gjør på. Lager dinosaurer og filmer det. Det en katastrofe for alle visste det. Men det kjempegøy for oss å se på. Altså, hva tror de at de gjør på I stedet for det da? For hvis alt bare, hvis de jobber bare for seg selv. For, det så rart at de heller tror på oljefolkene og deres forskere. Hvem skal du tro på disse forskere? Er de der tjener penger på å si at det en klimakrise? Ja, og de jobber for olje. De jo ikke, de jobber jo ikke I en idealistisk organisasjon. Gjør de det? De gjør jo ikke det. Nei, jeg trodde det skulle bli hvit I juli I år, og det blir det ikke. Så takk for det, global oppvarming. Helvete heller. Klimakrisen midt I reven. Jeg vil ha hvit jul. Hva som enn så gir oss en hvit jul. Skal jeg brenne papp? Skal jeg resirkulere det? Hva skal til for at det blir hvit jul? Jeg vil ha litt julestemning. Det var jo så koselig for et par dager siden, et par måneder siden. Jeg husker ikke når det var. Tiden går jo etter. Alt relativt. Jeg liker MC Jan. Men det var jo så koselig. Og vi hang opp julelys, og naboen har gått berserk. Det blir en julegat. Og borti strøk, rett borti nabostrøket, enda godt enda har en... Jeg synes det skjer noe der. Det synes det venter rundt omkring I nabolaget. Det så mye julelys. Og det, jeg synes det koselig. Og gjør det noe om det begynner litt tidlig, om det begynner litt I slutten av november, begynner litt I midten av november, slutten av august, kjører på hele sommeren. Altså, gjør det noe på kosen. Jeg vil si mer lys hele tiden overalt. Og ja da, hvis det går hardt utover strømprisen, så ja, det jo selvfølgelig en... Det jo et tankekors. Men vet du hva vi kan gjøre da? Fuck fyrverkeri da. Det min løsning. Fuck fyrverkeri hele tiden. Alltid. Drit I det. Det jævlig mange dyr som sliter. Det ikke så gøy. Hva du? 4 år resten av livet? Det så gøy å se farger på himmelen? Jeg sier kjør droner. Jeg har sagt dette før også. Kjør droner. Kjør hardt på droner. Sats på droner. Sats på droneshow. Bergen burde kjøpt droner for det samme budsjettet minus det de bruker på lys. Og bare blitt... dronehovedstad I Nord-Europa og satset på verdenshegemoni. Og leid ut droner billig I resten av kommunene. Der kan bruke det til mye. Bare vært en dronet overalt. Nå høres dette ut som det potensielt et helt sinnssykt Big Brother-greier. Jeg vet da faen, hva Bergen kommune holder på med. Hvis de holder på med spiongreier, kjør på. Dere så udugelig at dere klarer ikke å finne ut noe om noen. Dere har nettopp funnet ut at et av bybanestoppene lagun, og det et kjøpesenter. Så dere henger ikke med I det hele tatt. Det jo julebordquiz I morgen. Og den blir jo et forrykende fyrverkeri, eller droneshow om du vil. Av dimensjoner. Det blir en litt mer actionfullt quiz. Den blir kanskje om mulig enda bedre. Jeg vet ikke helt. Det mulighet at det var noe å prøve å overgå meg selv. Men vet du hva? Fuck it. Jeg sier det rett ut. Jeg Guds sønn, og jeg gjør hva faen jeg vil. det noen som kjenner noen som tror de Guds sønn? For det hadde vært gøy å ha på bordshow. ja da, han sitter inne nå. Men neste gang han ute, gi meg en lyd. Det med JK. For de som tok den. Ok! God jul, folkens! Da snakkes vi på tirsdag. Det I morgen. Da det bordquiz. Vi kan gjerne samle inn penger til en organisasjon som bra og hjelper de som trenger det. Og Fattighuset jo absolutt en av de. Så vi kjører på med den. Og så snakkes vi I morgen. Spre det. Få med dere venner og familie. Alle kan være med på den quizzen. Det gøyest hvis 4-5 stykker sitter samlet. Og så quizzer vi sammen. Alle sammen med. Ok, jeg skal legge ut link til der igjen. Der linken til julebordquiz. Så kjører vi på, ok? Kom på I morgen, samler vi en penger til vårt hus, så gir vi bort noen fete premier. Koser vi oss. Kom igjen. Det var feil. Der han.
this was love.